Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny reaksjonsvideo med meg her i dag. Endelig så har det kommet ut en ny trailer med årstider, og den har jeg enda ikke fått sjekket ut. Det nå lørdag, den har vært ute i to dager. Jeg har prøvd å unngå alt som har med den å gjøre, for jeg vil ikke ødelegge den reaksjonsvideoen her. Så jeg er så spent nå, jeg er alltid spent på de trailerne her. Jeg blir som en sånn liten unge på julaften hver gang de kommer. Nå skal vi se på den, sammen. Åh, jeg gleder meg. Skikkelig. Yes, herlig Sims! Åh, love you for that. Hva reagerte jeg da på? Den bryter normer ved at, vet du hva? Simmer kan elske en, altså en kvinnelig sim kan elske en kvinnelig sim. En mannlig sim kan elske en mannlig sim. Åh, det er så herlig å se at det, EA er med og bryter de normene der. Herlig. Åh. Awesome! Først og fremst, jeg ble veldig satt ut ved at jeg er vant med at når jeg går inn på norske YouTube-kanalen, at det da er norsk tale også. Så det ble jeg først og fremst veldig satt ut av, så vi må se videoen en gang til. Men det er så utrolig mye bra de har gjort her. Altså, som jeg da måtte stoppe i sted, at de har brytt normer. Det virker som at de har tatt seg veldig god tid på å lage et godt innhold i den pakka her. Vi må se den her en til, og vi må også se den i sakte film, som vi vanligvis pleier å gjøre. De der, herregud, de her var kule. De var så sykt kule. De der la jeg faktisk ikke merke til i sted. Det fordelen med å gå gjennom flere ganger, og i tillegg se det sakte. Veldig kult at de har tatt en sånne belønninger som du kan få. Som da er relevant. Og så at du kan ha både gode og dårlige gaver. Jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å funke. Og så en ting til, som jeg da la merke til her. Se på paraplyen her, det synes jeg var litt sånn, det er veldig kul
tall som de har lagt til, at det da kan bli så mye vind, at da paraplyen bare puff. Åh, tikker det her, altså. Det også jeg veldig spent på den her. Bassenget der. Åh, herlig. La dere merke til hun i bakgrunnen der, at hun fikk plutselig masse bier over seg. Det, jeg litt spent på det, om det det et nytt dødsfall? Det jeg veldig spent på. Jeg gleder meg så utrolig mye. Vi ser den en gang til i litt saktere film, for det mye detaljer her som jeg rekker ikke å se på alt. Da går vi da på halvparten av farten. Masse fine klær. Å, herregud, se på den her! Er ikke den kul? Se på de snømennene her! Å, digger det! Å, herlig! Jeg håper det mange forskjeller man kan lage med snømenner. Snømenner. Det ble ikke riktig beying av det ordet, men dere skjønner hva jeg mener. Jeg håper at du kan få masse forskjellige, altså sånn forskjellige typer som du kan lage for å få litt sånn variasjon, sånn at du ikke bare har én samme hele tiden. Det er i hvert fall den tredje. Det så utrolig fint det som kommer her nå. Altså sånn ting som kommer. Altså, for eksempel, se på den, skal vi se om vi finner den igjen her. Se på den skinken her. Og den her, er ikke det her fint? Det der jeg har lyst til å ha i mitt ekte hjem. Så fint var det. Og den lampa der. Love it. Jeg ikke helt sikker på hva det her er. Det noe nytt nå, men hva det det vet jeg dessverre ikke. Jeg veldig spent på å se hva det der er. Jeg gleder meg skikkelig allerede. Bare gå gjennom alt av det som kommer i både kaos og kjøp og bygg. Jeg gleder meg! Det har også kommet en sånn boks. Jeg litt usikker på hva det om det bare sånn dekor. Det mest sannsynligvis bare noe sånt nå. Åh, dere, se på den lampa her. Åh, den her. Åh, det så mye fint. Det så utrolig mye fint. Altså, jeg elsker bare alt i det rommet her. Den mesteparten her nytt. Det noe som har fra Base Camp, ser jeg. Du kan til og med ha en pizza-eske der. Men det sikkert bare noen damer kjøpt, altså Simmene mine får veldig lite pizza i spillet, bare som jeg har sagt. Jeg tror jeg faktisk aldri har bestilt pizza i The Sims 4. Fun fact. Men vet du, herregud, jeg elsker den her! Her ser vi også litt nærmere på den der som jeg snakket om i stad. Så det jo noe sånn dekorgreie, men jeg veldig spent på å se nærmere på den. Bordet her. Så kult! Sofaen her, ser på meg, at kan bli en av mine nye favoritter. Masse nye nytt til til sånn som jul. Utrolig mye kult her. Nå gleder jeg meg faktisk til vinteren igjen. Jeg egentlig et sånn sommermenneske.
Og det er litt morsomt at de har tatt med sånne tegninger, som det da ser som barn har laget. Veldig morsomt at de har tatt med sånne googly eyes. Tre der tror jeg er fra den gratispakka som vi har fått fra før, men jeg er litt usikker, for den ligner, men samtidig ikke. Så jeg er veldig spent på den. Uansett så blir det bra. Jeg gleder meg skikkelig til det her vinterfesten og høstfesten og alt. Herregud, se her det her da! Hva er det her? Det er sikkert at de blir så kalde at de bare fryser helt. Shit! Og så ser dere de i bakgrunnen her, de er helt hvite. Jeg er så spent på det her! Det faller sammen også! Jeg vet at det skal komme et nytt dødsfall utenfor hva jeg har skjønt på Twitter. Men hva er det? 22. juni kan ikke komme fort nok. Det er 13 dager igjen. Det er egentlig alt for lenge. Også veldig kult at du kan ha sånn på vinduer og sånn. Kalenderen er så spennende på hvordan den funker. Taket der! Altså, se på det! Love it! Altså, at du kan ha sånne vimpler langs... Give it to me now! Og så er det veldig mye fint med det i det her drivhuset som man lager ned det her. Åh, det er så utrolig mye fint. Altså, se på denne kransen på vinduet der, og det er så kult at du kan henge ting på vinduene. Den bak her ser kul ut. Den gleder meg til å se nærmere på. Og så se på den senga her, dere. Jeg gleder meg så til å se nærmere på den. Den kommer til å bli perfekt på barnerom. Og sånn tenåringsjenterom. Utrolig fint antrekk på hun her, altså. Kjoler! Nedtelling til midnatt, hva er det? Det er sikkert noe i forhold til sånn nyttårsfester og sånn. Her er det utrolig mye, for det her sleit jeg veldig i sted når vi var innom de to andre gangene. Det er så mye nytt her. Jeg elsker den her. Utrolig morsomt med det bassenget her. Den her var utrolig fint. Den her, love it. Og det er mye nytt oppe på verandaen her, sånn generelt. Grillene tror jeg også er ny. Badedrakta der er bare helt utrolig kul. Alle sengene med deg kommer til å få av dem. Jeg bare sier fra. Masse nye hårsveiser, sånn generelt har jeg lagt merke til. Mye fint.
Det her er så utrolig kult at de kan ha sånne der vannspredere. Nye gardiner ser jeg bak der. Også nye sånne der ting bak der. Du kan skli på isen! Følg med på hun her, bak her, i grønt. Følg godt med på henne nå. Swoop! Dette blir så bra. Jeg gleder meg skikkelig. 22. juni er pakket endelig ute. Gleder du deg? Jeg er helt stoka, altså jeg... Jeg er så stoka at jeg vet ikke engang hva jeg skal si! Så mye gleder meg, det skal bli så utrolig gøy å spille med Indie, og Disney kommer snart tilbake, og Grilla kommer snart tilbake, jeg bare driver og skriver historier her. Det skal bli så utrolig gøy å spille med de let's playene som jeg har. Legg igjen en tommel opp hvis du liker denne videoen her og vil at jeg skal fortsette med sånne reaksjonsvideoer. Og legg gjerne en kommentar. Hva tenker du om den pakka her? Den kommer veldig snart. Har du forhåndsbestilt den? Har du ikke? Jeg gleder meg til å høre fra deg. Inntil videre så vil jeg bare si takk for meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!